Fakta er det at vi har faktisk ikke... Jeg har ikke kjørt flatt ut med båten enda. For han begynner å leve litt for mye da. Så 79,6. Det er et sinnssykt irriterende tall. Det er en Mercury 525 med Whipple kompressor kit. Og alt det har vi jo også bygget selv. Båten sto jo originalt med en smålblokk med en 6,2 liter i. Og så kjøpte jeg en 525 Mercury som hadde null timer på seg. Så oppdaget jeg at det var det jo andre hydrolifter som kjørte med før, og det er jo ikke så jævla gøy da, for da går det ikke verst. Så sier jeg at vi skal ikke bygge om med kompressorkit, og sier jeg, jo da, det kunne vi gjøre. Og da falt jo de velvalgte ordene, hvor vanskelig kan det være? Og så blir det litt sånn når du sitter og snakker med folk, så alle som sier det er en dårlig idé da, de har jo mer lyst for å gjøre det. Så takk til Lennart, han var en av de som mente det var en dårlig idé. Så det, ja. Men igjen, han var en av de som hjalp til når vi hadde litt problemer med ferdigstillingen. Så det er jo det jeg sitter mest pris på med de gutta i denne båtmiljøet der. Jeg kommer inn sen, så egentlig du ikke... Jeg kjenner jo ikke noen egentlig sånn i utgangspunktet, bare fra gammelt av. Og likevel så det er bare hjelp å få hvordan du snur deg da. Så det sitter jeg veldig pris på. Så det er vel ikke så mange som kjenner jernbåten, for nå er han strippet for folie. Ja. Det er han, sant? Alle logoer og alt er vekk, sånn som var originalt. Så har vi en liten teaser her på årets farge. Så det blir noe nytt. Også, det er helt folie her, så da? Nei, vi tar av det som er blått, ja. Så rubber vi opp igjen dette her, og så blir det nye dekaler og litt logoer og litt sånn forskjellig på. Håper vi har med oss de samme sponsorene som vi har hatt i fjor. Håper. Ja. Og så er det lydpotter skal vi ha på plass i år. Det holder vi på å bygge til for å få plass nede her nå. Så vi har laget litt ekstra plater og litt sånn greier da. Ja, vi skal være med i 17. mai-båtparaden. Og det hadde vi jo rukket i fjor også, men det var på kusehåret. I år så er båten i ett stykke. I fjor var den jo i splittet på den tiden her. I fjor så hadde vi ute hele innerlineren og slipt ned hele båten, hadde gjort da. For han var delaminert, hele stringeren var løsnet. Og der igjen også var mye god hjelp og mye god råd å få, men... Men det var en så omfattende jobb at det var ingen som kunne gi en pris på det. Så da ble det til at vi var nødt til å gjøre det selv. Så samtidig da så bygget vi om dashboardet, så vi fikk plotteren inn og litt sånn forskjellig at man kan ha en navigatør. Men i første omgang så er jo dette her en landstedsbåt, det er jo ikke noen pokerrundbåt, så det er jo egentlig noe jeg bruker frem og tilbake til hytten. Og. Men vi kan jo være med og kjøre litt med det. Det biter noe fra seg, så. Jeg må jo bare tygge i meg alle ord om at jeg ikke skal kjøre Bergen-Pokerrund. Jeg er jo nødt til å stille der. Det må vi jo gjøre. Men jeg har veldig lyst til å kjøre Stavanger. I og med Stavanger er noe jeg følte med på før det ble stengt ned, for å si det sånn, eller før det gikk alle der nede. Så nå har det vært dødt der nede i mange, mange år. Så det var veldig gøy å være med der nede. Og så skylder vi jo de i Haugesund å støtte opp under det arrangementet som de får til. Det mener jeg. Ellers så var jo vi og kjørte i Sverige i 2019, ja. Og vi hadde jo tenkt å gjøre det i fjor også da. Men jeg hadde gjort det hvis det hadde åpnet opp igjen, ja, men jeg tror ikke det blir noen ting av. Vi har planlagt en litt lengre sommerferietur, så jeg tror ikke det blir noen ting av i år. Så temaet i år, det blir blått. Det blir blå lys i høytaler, blå lys under vann, blå lys i motorrommet, blå folie. Ja. Så vi må se litt bra ut. Kult. Så. Lykke til da. Jo, takk for det.